Hallo, mitt navn er Terje Olofsson. I dag skal jeg snakke om tre spennende svenske filmer. Jordbærstedet, Romdimensjonen i Lappland og Thriller er en grym film. Jeg skal også finne ut hvordan den betydde for svensk filmhistorie. Heisan, nå skal jeg snakke om filmen Jordbærstedet fra 1957. Skål! Filmen handler om den gamle professoren Isak Borg, som skal utnevnes til æresdoktor i Lund. Natten før han reiser dit, så drømmer han om han er i en by uten noen folk. Det faller en kiste ned fra en vogn. Opp fra kista kommer en hann som prøver å ta Isak, og han ser seg selv i den kista. Når han drar, så bestemmer seg ikke ta fly til Lund. Han vil ta bilen i stedet for. Det er da den drømmaktige reisen begynner, med skuffelser og bedringer. Det er den legendariske Ingmar Bergman som har regissert denne filmen. Ingmar Bergman, født 14. juli 1918, er en svensk teater- og filmregissør. Han er en av de viktigste filmregissørene som har eksistert. Bergman vant den beryktede prisen Gullbjørnen i 1958. Det er denne filmen Ingmar Bergman ble kjent fra. Etter suksessen med Jordbærstedet, så ga de også ut Det syvende seilet til utlandet. Han ble fort kjent, og aldri før hadde folk sett at svensk film kunne vært så bra. Han har regissert 62 filmer. Han er og kommer til å bli den store regissøren fra Sverige. Hallo, nå skal vi snakke om den svensk-amerikanske filmen Romdimensjonen i Lappland, 1959. Så bli med meg! Det kommer en merkelig ting fra verdensrommet, som detter ned i Lappland. Det er en skiløper som ser dette her og sier fra til et forskerteam som har lyst til å underforske dette her. Når forskerne har kommet fram til åstedet, så finner de et merkelig objekt. Og det de ikke vet er at det er noe inni denne her. Det de heller ikke vet er at det er et monster utenfor som venter på dem. Filmen har masse nordiske ting. For eksempel samer, natur, ski og hytta. Det er helt klart en kalkunfilm med surrete handling. Men den er kjempeunderholdende, og den har mange spennende effekter. For eksempel når snømonster slår ned hyttene. Romdimensjonen i Lappland kom i kjølvannet av de amerikanske skrekk- og science-fiction-filmene fra 50-tallet. Selv om filmen blir regnet som en kalkunfilm, så vil den bli husket alle svensker for den første og eneste science-fiction-filmen fra Sverige. Og den har slått den rundt ut i verden, spesielt i USA på sin tid. Og i den amerikanske versjonen dukker plutselig John Corandi opp i en av rollene. Hei igjen. Nå skal jeg snakke om Thriller, en grym film fra 1974. En ung jente med navn Madeleine, spilt av Kristina Lindberg, blir brutalt voldtatt som liten. Flere år senere prøver hun å leve et helt normalt liv hos sine foreldre. Hun må daglig ta bussen til byen for å snakke med en spesialist. En dag går hun glipp av bussen. Det er da hun møter på slasken Tony. Han tilbyr henne skyss ned til byen. Hun takker ja og blir med han hjem. Og der blir hun tvangsfort med heroin. Og hun blir tvinget til å selge seg selv. Den første kunden hun får, skremmer hun vekk. Hun forstår alvoret etter at Tony stikker ut øynene hennes. Etter en stund så sniker hun seg ut og bruker alle horepengene hun har tjent opp for å trene seg opp i karate, skyting og bilkjøring. Madeleine blir gjort om til en drapsmaskin, og det er én tanke hun har, og det er hevn. Thriller, en grym film, er en lavbudsjettfilm fra Sverige som sjokkerer med sine grafiske scener. Den ble totalt forbudt i Sverige når den kom ut, og er den første filmen fra Sverige som ble totalt forbudt. Kristina Lindberg, som spiller hovedrollen i filmen, er helt fantastisk. Hun gjør en glitrende jobb som en hevnmaskin, Madeleine. Hun er en undervurdert skuespiller, som har også jobbet i Japan med noen filmer.
men i dag har hun oppnådd en kultstatus. Også den onde Tony, spilt av Heinseth Hoff, gjør en kjempebra jobb som bad guy. Selveste Quentin Tarantino har sagt dette er en av de beste hevnefilmene noen gang. Rollefiguren California Mountain Snake i filmen Kill Bill er basert på hovedrollen i Thriller. Uten Thriller en grunnfilm, så hadde ikke Kill Bill blitt sånn som den er. Håper denne dokumentaren hjelper deg med å se hva svensk film kan innebære. Så jeg sier som jeg pleier å si, se mer svensk film. Din mamma sa, jag får inte ta dig med mig ut idag. Trots att jag ska ha rätten enligt Svea rikes lag. Men även om vi inte ses, så är du allt för mig. Jag la en kram i brevlådan till dig. Jag kom förbi